for alle på Sand. Dette er søsteren min. Jeg heter Johanne Marie. Den veien sto helt opp på haugen der. Hei! Jeg heter Johanne Marie, og jeg var født i 1870. Vi er 10 søsken til sammen, og jeg var nummer 7. Jeg var nummer 5. Jeg heter Lisa Olava, og søster av Johanne Marie. Faren vår heter Thomas Sonning, og jobber med mye forskjellig. Vi bodde i et stort toetasjeshus som sto her. I nedre etasje drev far butikk, og det gjorde farfar før han. Vi hadde også 2 tjenestejenter som mest hjelpte mor. Far drev også et tegelverk borte ved fossen, og der ble det laget takstein. Vi hadde også en verv her. Der ble bygd store skip. Ja, det var ikke han som bygde det alene, altså. Det var 16 andre menn tilsatte på verven. Skipet var store og flotte og seilet langt. Og selv var Atlanterhavet og helt Amerika, og noen helt til India. I 1875, da jeg var 7 år, var det stor fest på verven. Det husker jeg også. Det var vinter og kaldt, men alle hadde fri fra skolen, og mange folk var samlet. En stor, flott båt var ferdigbygd og skulle gå av stabelen. Det betyr at han skulle sjøsettes. De som hadde vært med å bygge han fikk gaver, og det var høytidelige taler, og det ble sagt at Firsa, det var det båten hette, var en pryd for den stavangerske Ost-India-flåten. Noen år senere ble det bygd en enda større og enda dyrere båt. Men så skjedde det noe helt forferdelig. Det var midt på natta i mars måned i 1879. Jeg var 11 år, og Johanne Marie var 9. Det blåste storm, og det var iskaldt. Den natta ble alle i huset vekket av at det var brann i en sjøbu lenger bort i gata. Flammene sto opp, og vi måtte komme oss ut i ruskeværet, mens brann spredde seg både den veien og den veien i en rasende fart. Både hus og sjøhus og naust brant opp, uten at noen klarte å stoppe brannen. De fikk til slutt rive noen mindre hus lenger den veien i gata, slik at det ble lettere å stoppe brannen den veien. Da lyset kom neste morgen, lå halvparten av alle hus på sand i aske, og halvparten av alle som bodde her ble husløse. Og den største båten som var bygd her på verven var helt ferdig og klart å sjøsettes dagen for brannen. Men hele båten brant opp. Far hadde nettopp sagt opp forsikringen, for båten skulle på vannet og selges. Derfor tapte han alt. Det ble en veldig vanskelig vinter for mange her på Sand. 2 år senere flyttet hele familien vår til Amerika.